Erik fra Team Kolibri her. I dag er Vera og jeg ute på Tyrifjorden og prøver å dorge etter ørret. Vi har faktisk fått den også, men den var litt i minste laget, så den ble sluppet pent tilbake. Det jeg tenkte vi skulle prate om nå, det er noe vi svært ofte bruker når vi er ute og dorger, eller troller om du vil, nemlig sideparavaner, eller stangparavaner som det også kalles. Poenget med disse her er å dra det du fisker med ut til siden for båten. Og det er det flere grunner til at man ønsker å gjøre. Her på Tyrifjorden for eksempel, så er det lov å fiske med inntil 4 stenger. Og det å ha 4 stenger som alle sleper rett bak båten, det er veldig fort en oppskrift på en fin strikkegenser. Så det vi ønsker å gjøre da er å ha 2 stenger som vi drar ut på siden, bort fra båten, og så kan vi ha 2 stenger rett bak båten. På den måten så blir det mye mindre risiko for at snørene går i kryss når vi svinger litt grann. Et annet poeng kan jo være skyfisk, hvor man ønsker å få det man sleper på bort fra båten, bort fra det som kan oppleves som skremmende, som har motorstøy og den slags. Og så dekker man jo selvfølgelig et større område, et større areal, når man fisker med flere stenger spredd utover i bredden. Slike sideparavaner kan også kombineres med andre typer fiskeutstyr. I dag fisker vi for eksempel også med dyprigg, men allikevel så bruker vi sideparavaner i tillegg for å få slepet ut på siden og dekke et stort areal. Hva du så fisker med sammen med en slik sideparavan, det er selvfølgelig helt opp til deg og situasjonen og hva du fisker etter. I dag fisker vi etter ørret, og siden det i tillegg er høst, så er en lokal favoritt for min del er Tassir, Tasmanian Devil. Men du må gjerne bruke wobblere, og driver du og slowtroller etter gjedde, så kan du selvfølgelig bruke gummi. Det aller meste, og agnfisk for den saks skyld, kan fiskes med sammen med en slik sideparavan. Du kan også kombinere sideparavanen med ting som drar det du fisker med ned i vannet, sånn som et blysøkke eller en blyparavan, eller i det tilfellet her, et dorgesøkke. Noen kaller også dette for et kjølsøkke. Det er altså et søkke med en liten kjøl. Dette som jeg fisker med her, det veier ca. 50 gram. Poenget med denne kjølen er å stabilisere det i vannet, så ikke det skal begynne å rotere og snurre rundt og skape tvil. Etter den så har jeg selvfølgelig noen svirvler, og så har jeg en fortom på en drøy meter med fluorkarbon før jeg har tassien min. Du kan også bruke ting som er mye tyngre enn 50 gram, men her kan det være verdt å tenke litt på at den sideparavanen du bruker, den må tåle det du har baki der. De aller minste sideparavanene, de tåler ikke noe særlig blying av slepet ditt. Da vil sideparavanen for det første ikke dra så langt ut til siden som du kanskje tror. Og i verste fall så begynner den å dykke, den kan finne på å vende og gå stikk motsatt vei og så videre, og det er ikke noe særlig. Det finnes mange sideparavaner på markedet i dag. Min favoritt, den sitter jeg med i hendene her, det er en Ghost Supra Cruise V2 Medium. Som de fleste sideparavaner så er den sidespesifikk, altså det er en modell for babord og en for styrbord. Jeg sitter med babord-varianten i handa her. Men vi har også en styrbord-variant her. De er da designet sånn at de drar ut til en spesifikk side. Så finnes det sideparavaner hvor du kan bytte side, slik at du kan bruke den på den siden av båten du føler at passer. Men felles for alle de paravanene jeg har prøvd som er justerbare sånn, er at de drar mye dårligere ut til siden enn det de som er sidespesifikke gjør. Så min anbefaling er derfor at man heller kjøper et par og fisker med det i stedet for å bruke variantene som er vennbare. Her har vi en annen variant sideparavan fra Savage Gear. Fungerer på akkurat samme måten, er fortsatt sidespesifikk. Du ser det er en flottør øverst, og så er det en kjøl nederst. Kombinasjonen her sånn med trekket fra sena drar det ut til siden. En helt kurant paravan dette her også.
men jeg foretrekker helt klart Ghost-paravanen. Den drar mye bedre ut, og jeg kan også fiske med tyngre slep bak Ghost-paravanen enn jeg kan på denne varianten fra Savage Skill. Nå skal vi se hvordan dette fungerer i praksis. Da må jeg reise meg opp. Da er vi klare for å sette ut sideparavanen vår. Vi begynner selvfølgelig med å slippe ut den lengden slep vi vil ha bak paravanen. Når jeg fisker med sideparavaner, så bruker jeg trollingstenger. Stenger som er beregnet på å dorge med. De er passe lengde, passe stive. Trollingstenger på mellom 20 og 30 pund er glimrende å kjøre med sideparavaner med. Og så en multiplikatorsnelle. Sene er ganske viktig og absolutt noe man bør ha litt i bakhodet hvis man skal bruke sideparavaner. Utløseren på en sideparavan, den fungerer helt klart best på monofilament. Ulempen med monofilament og en sideparavan som er langt ute til siden, er at monofilamenten fjærer mye, så jeg foretrekker å ha multifilament og så monofilament sammen. Da har jeg på ca. 30 meter med mono ytterst, og så er resten av snella fylt med multifilament, eller braid om du vil. Så nå begynner jeg med å slippe ut disse 30 meterne med monofilament først. Der var de ute. Da slår jeg på knarren på snella. Og så tar jeg tak i sena. Her er overgangen mellom multifilament og monofilament. Og så setter jeg sideparavanen på monofilamenten. Da er det en utløserklype som skal på. Og så er det alltid en sikkerhetshempe. Den sørger for at paravanen ikke forsvinner ut i det blå hvis utløseren løser ut. Da er den klar. Hvis jeg nå er heldig nok til å få på drømmeørreten her på Tyrifjorden, så kommer den til å dra hardt i bakkant. Da løser utløserklypa ut, og sideparavanen vil skli nedover sena. Derfor er det et poeng å ha noe som stopper paravanen før den treffer wobbleren din, så ikke du ender opp med at paravanen og wobbleren blir en stor røre, og i hvert fall så bruker fisken paravanen for å kvitte seg med kroken din. Så dette må bruke en fortom, 1,5 meter, og så en svirvel og gjerne en solid plastpære eller gummiperle som hindrer paravanen i å skli helt ned. Det er avgjørende for praktisk bruk ved sideparavan. Men da er vi klare for å slippe denne ut. Jeg satte på knarren i stad, og det er selvfølgelig fordi at nå blir det ganske bra trøkk på snella, og jeg vil ikke ha overløp på multiplikatorsnella mi. I tillegg så bremser jeg litt med tommelen på spolen, og da forsvinner denne pent ut. Da slipper vi sideparavanen vår pent ut. Den forsvinner rolig ut til siden og drar med seg wobbleren selvfølgelig, og slepet. Når jeg mener at den er passe langt ute, så stopper jeg snella, setter stanga i en stangholder, og da er det en fordel at stanga peker rett opp, for da holder du snøret mellom stangtuppen og sideparavanen oppe fra vannet, og det bidrar til at sideparavanen drar godt ut til siden og ikke havner bak båten. Hvis jeg nå skulle fisket med flere sideparavaner, så hadde jeg alltid begynt med å sette ut den som skal være ytterst først. Vi kan jo si at det var den her. Så hadde jeg satt ut nummer 2, og satt den i stangholder igjen med stanga oppover. Sideparavaner er glimrende for bruk til dorging. De er relativt rimelige, i hvert fall sammenlignet med et oppsett med planeboard. Og de fisker godt. Som du vil se her ute, så dupper sideparavanen litt opp og ned i bølgene. Det gjør at du får en rykkvis gange på wobbleren, og det er alltid en fordel. Fisker du med planeboard, så blir gangen på wobbleren mer stabil. Så i mine øyne så fisker man vel så effektivt med sideparavaner som med planeboard. Og så er det jo fryktelig mye enklere
i bruk, og det krever ikke noen installasjoner på båten din, annet enn en solid stangholder som du har muligheten til å peke mer eller mindre rett opp. Det var et minikurs i bruk av sideparavaner. Som sagt, veldig nyttig ved alle former for dorging, og disse er også lovlig å bruke i saltvann. Men du bør selvfølgelig alltid sjekke lokale forskrifter der du skal fiske. Det finnes vann i Norge hvor det ikke er lov å bruke sideparavaner. Så sjekk alltid lokale forskrifter når du skal fiske.